Den neste sangen som vi skal spille, den gjorde vi på plate i 1994. Og det var året før det, så var jeg i militæret. Det var ganske spesielt å være i militæret når jeg kom på rekruttskolen og var 27 år. Det var litt så spesielt det. Jeg var kanskje litt eldre enn de andre. Men det som jeg oppdaget da, etter å ha hatt mobiltelefonen en par år, at de fortsatt skrev brev til hverandre. Og jeg fant at de må lage en sang om å skrive brev. Og det eneste brevene jeg kjente, jeg var jo grønn, og det stod tall nederst nedpå. Så at jeg måtte skrive en liten sang om krigen og kjærlighetsbrev, da, ettersom jeg var midt oppi der. Så den sangen her, det var jo ikke så mye kriger, egentlig i 97, når jeg var i militæret. Og spesielt ikke i vaktbua på luftkrigsskolen, så var den sangen her jeg laget. Så jeg måtte flytte noen år tilbake. Til 1905, da var det faktisk et par nordmenn som hadde med en mauser opp med grensa, opp med stolien. Og sangen heter For brevet. Jeg fant et gammelt kjærlighetsbrev fra 1905. Det var fra en ung forelsket soldat som gjerne ville hjem. Han skrev til hun som han hadde kjær, og en hilsen til dem hjem. Det var vakre ord fra en militær til hun han ikke kan glemme. Et gammelt brev med følelser, med ord som gjør et hjerte glad. Et tegn fra våre forfedre om hvorfor vi ble til. Han fant ikke ord for det han si, men det ligna et frieri. Det er rart hvor mye et brev kan gjøre med følelser og tid. Et gammelt brev med følelser, det er ord som gjør et hjerte glad. Et tegn fra våre forfedre om hvorfor fra 1905.